Da vi på Grünerløkka, og vi skal stille folk spørsmål rundt deres eget kosthold. Og vi har tre spørsmål. 1. Hva spiser du til frokost? Knekkebrød. Knekkebrød? Mm. Hvor mange? To eller tre. Mm. Jeg spiser sjelden frokost, men jeg pleier å spise mye til lunsj i 11-tida. Jeg spiser kanskje yoghurt med sånn musli i. Ja, det en bra start på dagen. Ja. Banan. Mm. Hvis jeg spiser frokost, det ikke alltid jeg rekker det, da spiser jeg havregrøt. Eller brødskiver. Mm. Ja, det det jo mye fiber og karbohydrater i, så det bra. Ja. Ja. Egg og ris og... Hva heter det? Korb? Egg og ris og pølse? Ja. Ja. Jeg spiser havregryn. Med nøtter og melk, og i det siste noe som heter chiafrø, som skal være veldig bra da. Mye jern og forskjellige bra stoffer. Ja. Får du i deg nok av de essensielle næringsstoffene hver dag? Både og. Ja, vi spiser jo mye salat til middag og sånt da. Ja. Tenker jo over det. Nei, ikke så veldig. Jeg mer opptatt av å spise variert mat da. Jeg tenker ikke så veldig mye over næringsstoffer, egentlig. Jeg prøver. Jeg spiser mye frukt og grønnsaker, for vi får det på skolen. Mm. Så jeg prøver å spise det. Ja. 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 Burde kanskje drukket med melk? Kanskje ikke så mye som det jeg burde. Mm. Men jeg tror kanskje jeg får i meg det jeg trenger likevel. Ja. Tenker du over om du får i deg... En bra sammensetning av mat, liksom, sånn karbohydrat og fett og sånn. Ja, ja. Ja, akkurat nå tenker jeg på det, for nå har jeg nettopp fått barn. Så nå er det veldig viktig at jeg har de riktige næringsstoffene. For du må bygge opp kroppen igjen, da. Absolutt, og særlig tenker jeg på at det må være jern og mineraler og omega-3. Ja. Hva mener du skal til for å ha et godt kosthold? Variert, spise mye forskjellig. Fiber, grønnsaker. Være bevisst på hva man spiser. Det er vel egentlig bare å spise variert. Du bør ikke bare spise McDonald's, liksom, men mye forskjellig. Spise variert. Spise sunt. Ja, kanskje ikke alle sånne mulige dieter, men bare tenke at det skal være sunt og ikke for mye av noe. Ja. Ja. Mm. Jeg tror det er viktig å spise variert. Ikke mye av noe, kanskje. Eller ikke ekstreme mengder av noen ting. Ja. Hva mener du skal til for å få et godt kosthold? Så det er godt. Et godt kosthold? Godt kosthold. Ja, hva mener du er bra å spise hver dag, liksom, for at... Ja, men det blir sterke, du vet. Ja. Annars gjør vi jobb opp som stilles. Ja, mye proteiner. Spise, ja, precis. Ja. At man spiser variert, og jeg tenker at man ikke skal følge en eller annen diet eller sånn. Man må spise både karbohydrater og proteiner og vitaminer og mineraler og alle. Man spiser mye forskjellig, tenker jeg. Men ikke overdrive noen ting.